Velkommen. La oss se på ligninger. Ligninger møter man ofte i matematikken, og en ligning det er rett og slett et vanlig matematisk uttrykk, hvor vi har en eller flere ukjente størrelser. La oss se på et eksempel. Vi har ligningen 2x minus 3 er lik 9. Her ser vi at vi har en x, og det er vår ukjente størrelse. Alt som er på venstre side av likhetstegnet her, sånn, det må være like stort som det som vi har på høyre side av likhetstegnet. Hvis ikke, så hadde det ikke vært likt hverandre. Og i ligninger så er det slik at alt vi gjør på den ene siden av likhetstegnet, det kan vi også gjøre på den andre siden av likhetstegnet, så lenge vi gjør det samme på begge sider. For da beholder vi balansen. Når vi nå skal løse denne ligningen, så er det denne tanken vi skal benytte oss av. 2x minus 3 er lik 9. Jeg ønsker å finne ut hva x-en er, så derfor vil jeg så godt det er mulig fjerne alt som ikke har med x å gjøre, slik at det etter hvert ender opp med et uttrykk hvor det står x er lik et eller annet. Og da ser vi at vi har 2x minus 3, og for å fjerne den 3-en her, da kan jeg jo da for eksempel legge til 3. Og det er lov til, så lenge jeg passer på å legge til 3 på den andre siden. Grunnen til at jeg gjør det er at nå har jeg minus 3 pluss 3, og det blir til sammen 0. Da vil jeg ha en ligning som er litt enklere. Da har jeg nå 2x er lik 12, hvis jeg gjør det her. Ja, nå ser jeg jo at 2x er lik 12. 2 ganger x er lik 12. Men jeg ønsker å vite hva 1x er. Derfor må jeg dele vekk den ene faktoren foran x. Og hvis jeg gjør det på venstre side av ligningen, så må jeg også gjøre det på høyre side av ligningen. Og grunnen til at jeg gjør det er at jeg nå kan forkorte bort faktoren foran x. Fordi 2 delt på 2, det er 1, og da sitter jeg igjen med 1x. Og 12 delt på 2, det er jo 6. Og vi har løst ligningen. X er lik 6. Nå kan vi jo prøve det da, hvis vi da, nå vet jo vi at x er lik 6. Og da ser vi om dette stemmer. 2 ganger 6 er 12. Minus 3, ja, det er faktisk 9. Og slik har vi da løst ligningen.